Hei, jeg heter Nina. Dette er mitt syrom, og velkommen til serien min, Nina Syrom. I dag skal jeg vise deg en grei måte å sette på snorstoppere på anorakksnorer. Det å sette på snorstoppere, det kan være ganske vanskelig. Jeg synes i hvert fall det selv. Så jeg har kommet på en løsning som gjør at jeg nå får det til uten problemer. Så jeg tenkte det er kanskje nyttig for flere. For en snorstopper, selv om du presser den hardt sammen, så er det søren ikke store hullet du har tilgjengelig for å presse snorene dine gjennom. Og når snorene kanskje ser sånn ut, så er det helt umulig. Så det jeg har gjort, jeg har tatt en vanlig sytråd, og det spiller ingen rolle hvilken farge, for du tar den vekk etterpå. Så legger jeg den ene snoren ganske så flott, og så legger jeg den andre snoren kanskje en sånn halv centimeter, eller det er kanskje en centimeter bak første. Og så skal jeg snurre denne snoren rundt begge disse, for å få strammet de. Så nå skal jeg prøve å gjøre det, samtidig jeg vet at hvis jeg lar arket ligge i ro, så skal kameraet fange dette opp. Så jeg holder bare litt på den snoren her, og så begynner jeg å tvinne ganske stramt. Og så prøver jeg å føre disse to fingrene fremover, sånn at det hele tiden snurrer meg fremover og utover. Dette er ikke så veldig vanskelig, og hvis du har litt ekstra snor da, så kan du bare tvinne det litt tilbake igjen. Denne snoren skal vekk igjen etterpå. Sånn. Og på en måte nå så har jeg en ganske stiv ende her. Og da skal den, håper jeg nå da, det har i hvert fall funket frem til nå, jeg skal kunne klare å dytte den inn i snorstopperen. Jeg presser nå ned så godt som jeg kan her. Dytter den inn. Og så helst at den kommer ut på andre siden, sånn at jeg klarer å få tak på den, og så dra den igjennom. Det er, ja, og der kommer den igjennom. Dette synes jeg ikke er noe enkelt, men dette har gjort det i hvert fall veldig mye enklere, så nå får jeg i hvert fall gjennom begge snorene. Og så tar jeg bare opp igjen snoren. Så sjekker jeg enden om jeg må klippe av de. Som regel så må jeg det, så du bør legge inn i hvert fall en ekstra centimeter eller to på hver tupp når du skal gjøre det. Og til slutt så tar jeg, nesten til slutt, jeg tar en forsiktig en fyrstikk og brenner av litt. Og det er fordi dette er syntetisk, så denne smelter litt. Sånn. Nå har jeg et vannglass som jeg dypper den i. Det har jeg inn på syrommet, og så etterpå så kaster jeg den i borspannet. Nå er de blitt kalde, så da skyver jeg snorstopperen min inn. Så slår jeg egentlig bare en knute på hver av de. Du kan helt fint feste på en treperle eller en perle eller et eller annet nederst. Det blir veldig dekorativt, men det er på ingen måte nødvendig, for her er det så trangt nå at det her kommer ikke ut igjen også. Det er hvordan jeg har funnet ut at det er best for meg å sette på snorstoppere. Så nå får jeg det til hver gang uten å måtte klippe kortere og kortere og kortere anorakksnor. Jeg håper du synes dette var nyttig. Jeg håper du har lyst til å fortsette å følge med meg her på Nina Syrom. Det kan du gjøre enten direkte på YouTube, på Facebook siden Fibernart, eller på bloggen min fibernart.no. Hvor du i tillegg vil finne mer informasjon om hvert prosjekt som jeg presenterer i filmene, og ikke minst, som jeg har funnet ut, hvis jeg sier noen feil i filmene, for det skjer, så står det altså korreksjoner i selve blogginnlegget. For det er ikke alltid like lett å oppdatere filmene med etter de er lagt ut på YouTube. Så da ses vi snart. Ha det bra!